det du tror. Vet sønnen din om dette her, Jan? Ja. Tror jeg tar en telefon til Sebastian, da? Nei, ok da. Jeg skal levere den tilbake nå. Miljøagenter har rett å si fra, for de er med på å forme sin egen fremtid. Du kan melde inn ditt barn på miljøagentene.no. Jeg er ikke sint. Jeg er bare veldig, veldig skuffet.